pappa miste brillene sine. Pappa Gris bruker briller. Han må bruke briller for å se ordentlig. Når pappa Gris bruker briller, ser han allting klart. Men når pappa Gris tar av seg brillene, ser han ikke klart. Allting blir slørete og utydelig. Derfor er det veldig viktig at pappa Gris alltid vet hvor brillene hans er. Noen ganger mister pappa brillene sine. Peppa? Georg? Har dere sett brillene til pappa? Han kan ikke finne dem noen steder. Nei, mamma. Peppa og Georg vet ikke hvor brillene til pappa er. Åh, kjære. Pappa kan ikke se noen ting uten briller, og dessuten blir han så sur. Pappa Gris kan ikke lese avisa uten brillene sine. Dette er latterlig. Jeg kan ikke se noen ting. Noen må ha rotet bort brillene mine. Kan du huske hvor du la dem sist, pappa Gris? Når jeg ikke har dem på meg, putter jeg dem alltid i lomma. Men de er ikke der nå. Pappa, skal vi hjelpe deg å lete etter brillene dine? God idé, Peppa. Hvis dere finner dem, så blir ikke pappa så gretten. Jeg er ikke gretten. Peppa og Georg leter etter brillene til pappa. Peppa leter under avisa, men brillene til pappa er ikke der. Åh. Georg kikker opp på TV-en, men brillene til pappa er ikke der heller. Åh. Skal vi se opp på soverommet til mamma og pappa? Peppa og Georg leter på soverommet til mamma og pappa. Georg, vær forsiktig så du ikke velter noe. Åh. Det var ikke morsomt. Peppa leter under putene, men brillene til pappa er ikke der heller. Åh. Georg leter i pappas tøfler, men brillene er ikke der heller. La oss se på badet. Peppa og Georg leter på badet, men brillene er ikke på badet heller. Åh. Brillene er ikke nedi do. Åh. Det er alt for vanskelig. Peppa og Georg kan ikke finne brillene noen steder. Vi har sett overalt. Vi kan ikke finne brillene til pappa. Åh, kjære. Hva gjør vi nå, da? Jeg får vel bare si å klare meg uten dem, da. Hvis jeg går sakte, så klarer jeg det vel uten å velte noe. Der er det. Brillene til pappa. Pappa Gris, du har sittet på dem hele tiden. Åh. Tullete pappa. Jeg aner ikke hvordan de havnet der. Ja, si det, du. Det hadde jo kanskje vært litt tullete, pappa Gris, men du er i det minste ikke sur lenger. Jeg var aldri sur. Ha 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 ha